Da har jeg fått besøk i studio, og hvem har jeg med meg? Anette Kjelsrud. Anette, det jeg tenkte vi skulle snakke litt om, det fagfornyelsen, og da spesielt inn mot naturfag. Mm. Dette et sånt motord som alle i norsk skole opptatt av om dagen. Du har klart å sette deg litt mer inn enn oss andre, men det jo ikke ferdig ennå, så jeg lurer på, kan du fortelle oss litt om fagfornyelsen, og som du ser det i naturfag? Ja, det en kjempespennende prosess og en viktig prosess som foregår, som du sier, på langt nær ferdig. Men det vi ser utifra det vi nå kjenner til fra overordnet del og kjerneelementene i de ulike fagene, så det noen begreper som skiller seg ut. Kreativitet, kritisk tenkning, utforsking, elevaktivitet, dybdelæring. Det sies så at naturfag skal bli mer praktisk, i mye mindre grad gå ned i detaljer. Du skal heller ha fokus på helhet og sammenheng. Vi kjenner jo en del av disse uttrykkene fra Ludvigsen-utvalget. Mm-hmm. Man snakker her om fagtettheten i de gamle undervisningsmetodene. Føler du at fagtettheten blitt mindre nå? Nei, og det jo litt av hensikten med denne fagfornyelsen nå. Kjerneelementene skal være med å prioritere, de skal være med å skrelle ned hva som viktig i faget, og hva elevene skal lære å forstå utifra de kriteriene. Og jeg genuint opptatt av praktiske aktiviteter, og tenker at det her et steg i riktig retning. Så jeg tenker absolutt at en fagfornyelse kan bidra til at vi får mer praktiske aktiviteter inn i skolen. Tror du vi vil få flyttet mye av naturfagundervisningen fra klasserommet ut i felten? Gjerne, men du trenger ikke nødvendigvis å gå ut i felten, men det i hvert fall viktig at du tar med deg virkeligheten inn i klasserommet også, i situasjoner, i oppgaver, i aktivitetene som elevene kjenner igjen fra virkeligheten. For da vil du kunne få motivasjon, mestring, som igjen vil føre til økt læringsutbytte. Jeg har fokus på prosessen, vel så mye som resultatene, og jeg kjenner at nå har jeg muligheten til å bruke prosessen inn i min vurdering. Hva har digitale verktøy å komme med av positive forsterkninger i denne prosessen, tenker du? Ja, som realfagslærer så har jeg nå fått et verktøy som kan gi meg innsikt i hvordan elevene tenker, hvilke strategier de bruker. De kan dokumentere prosessen i mye større grad. Så det har absolutt vært en viktig gevinst. Kan du gi noen eksempler på hvordan de nå kan dokumentere prosessen? Ja, jeg tenker når vi kjører elevøvelser, så har de med seg, vi har jo da iPad 1-1, de har med seg kamera, de tar bilder, de tar film. Etterpå så kommenterer de dokumenterer, de beskriver og har da det visuelle som støtte. I tillegg så det jo ikke alle som, for eksempel i en rapport da, på naturfag, så har de kanskje synes det har vært veldig krevende å skulle skrive all den teksten. Nå kan de lage film, de kan legge inn lydklipp, de kan legge inn bilder, de kan legge inn film. Og jeg klarer å løfte da elevene felles opp på et nivå sånn at alle får vist hva de kan på sin måte. Jeg tenker jo i forhold til den naturfagundervisningen jeg ble utsatt for når jeg var elev, så virker det jo dette som en mye mer elevaktiv undervisningsform. Da. Altså i stedet for å være passiv og høre på læreren, så de mer deltagende i prosessen selv. Ja, jeg tenker at min rolle som lærer ikke lenger den her foreleserrollen, i mye større grad enn veileder. Jeg gir veldig ofte elevene mine utfordringer hver uke i naturfag, og så det de har felles mål og kriterier, men hvordan de kommer frem til mål litt opp til hver enkelt. Kan du gi noen eksempler på en sånn utfordring? Ja, i går så lagde jeg en film til elevene mine hvor vi tok utgangspunkt i kjøkkenskuffen min. Jeg åpnet den, fant frem såkalte kjemikalier fra kjøkkenet,
Jeg fant fram eddik, natron, bakpulver, salo, oppvaskpulver. Og så var oppdraget at de skulle lage en vulkan. De skulle beskrive hva slags vulkan de ville lage. Og så skulle de dokumentere prosessen. Så du ga dem liksom et oppdrag på video? Ga du det før de kom på skolen? Ja, det får de da utlevert, altså delt i OneNote. Så ser de på det, de kan forberede seg til dagen etter, og så er vi i gang, da har de utstyr og det de trenger på skolen. Føler du at de starter læreprosessen før de kommer til skolen mer med denne undervisningsformen enn den gamle? Absolutt. De, og på en måte så motiverer det da, på en annen måte. Nå er det blitt en vane da, med de her oppdragene, sånn at nå er det hver fredag så snakker elevene om man lurer på hva slags oppdrag vi skal få på mandag. For det å få oppdrag gjør at de på en måte må jobbe selvstendig, de kan jobbe i grupper, men det er de som legger føringene for hvordan de vil presentere målet eller resultatet. Til de presentasjonene, gir de verktøyuavhengighet i forhold til dette? Eller sier du at nå skal det være en film? Eller? Nei, der hvor vi er i prosessen nå, så kan jeg gi frihet. Fordi at vi har vært gjennom en runde hvor jeg har presentert ulike måter. Så de har blitt kjent med tankekart, de har blitt kjent med explain everything, de har blitt kjent med clips, de har blitt kjent med å bruke ulike tekstbehandlingsprogrammer. Og så kombinerer de da bilder og film inni det her. Men du sa på denne pointet i prosessen, var det så at du måtte ha det mer styrt å begynne med? Ja. For at jeg skulle klare å gi de utvalget, så måtte de jo bli kjent med de ulike alternativene og bli trygge på bruk av verktøyet. Så du har liksom hatt kombinasjonsoppgaver der de har blitt kjent med forskjellige digitale verktøyer, kombinert med det faglige? Ja, så føringene var mye tydeligere både med hvordan resultatet skulle bli i starten, mens nå har jeg nok en gruppe elever som går for det de føler seg trygge på og det de får frem potensialet sitt i. Men så prøver jeg å utfordre dem litt, altså ikke de kjører i samme spor hele tiden. Du høres ut som du har en veldig god digital praksis i ditt klasserom. Føler du at du får med kollegene dine på det, eller er du en ildsjel alene? Det startet nok som en ildsjel alene litt blant kollegaene, men der tenker jeg deg et tips da, det er deling. Så jeg maser på ledelsen så fort jeg har mulighet til kan jeg få dele, kan jeg få vise, for det er med på å gi tips og inspirasjon til de andre i personalgruppa. Så vi driver nok nå og får en sånn god praksis på akkurat det at vi deler med hverandre og blir inspirert. Du nevner ledelsen. Er de den viktige faktoren for at man skal forandre praksis i kollegiet? Ja. Sette av tid. Prioritere, sette av tid til både erfaringsdeling og kompetanseheving er kjempeviktig for å få hele personalgruppa med. Tusen takk. Jeg skulle ønske jeg var elev i klasserommet ditt. Ja.